Cut up tidy, I'll let me last night. Lange kvelder har det blitt en del av. Hvordan vi kan vise hvem vi kan. Og da det viktig vi har kjært mot alle ut i den store verden. Men først skal vi ha det kjempesjekk russet til det jeg har til fett. Kom an, kom an, kom an, dette er det vi. Vi vil by på både sang, latter og moro, og vi håper latteren sitter lekst hos alle her i kveld. I år så har russen bestemt seg for å gi alt overskudd fra både revyen og avisa til Bjørn Moens minnefond. Vi i russen, vi ser på dette fondet som et symbol på samhold i bygda og for bygdesamfunnet. Og vi har jo fått sett at pengene trengs, og at fondet absolutt er viktig. Vi er faktisk veldig stolte for å kunne bidra slik vi gjør i dag, og vi setter stor pris på at så mange av dere har kommet her i dag. Da gjenstår det bare å feste setebeltet, rette opp stolringen, og en velkommen til en kjøretur med russ 2011! Å få sertifikatet stor bragd for mange. Nå er vi så heldige å ha vår egen kjøreskole her i bygden. Sørengen kjøreskole. Men bedre kjent som, ja, kjøretime på Marit Høgheim. Nei, god dagen du! Hallo! Ja, ja, du klar nå da? Ja. Jeg har kjøpt mye. Jeg har kjøpt litt, men det er folk som ofte svarer at jeg ikke er så veldig flink, da. Hørt så dumt. Ikke så flink, etter. Bare ta ned med taget du nå.
Oi! Her er 50 kroner. Kan jeg gå på loft og kjøpe deg en kaffekopp? Kaffekopp? Her har vi kaffe med på termos. Her har vært etter game her lenge, skjønner du. Forbanna deg ned til boka! Har du sett Martin, eller? Han fråser fast i banken på torgjedna. Ja, ja. Få nå gi en lyd om du ser det. Bare ta ned gasskimpen nå. Må jeg legge den i første gir, da? Høy på motoren. Tror du han trenger det? Nei, kanskje ikke. Nei, bare ha den i andre, du. Du vet, han går så godt denne. Ja, men det er ikke litt trangt her, da. Jo, det kan du gjedna seg. Trener skal jeg, men nevne om deg. Gå på trening. Dette fikser jeg. Så jeg får kaffekoppen min, du. Ja, god dag. Dette er Viking Årdal. Du snakker med Svein Blikken. Hei du, dette er Marit, dette. Jeg står ved golfstimmen nå, men nei, men nå får meg flekken. Slå av for hvis du får meg hjelp av deg, jeg. Registreringsnummer UC83385. Ber meg om å fjerne den umiddelbart. Umiddelbart! Arild Ingar Legra her, ordføreren. Den bilen er visst min. Uff. Det har ikke vært annet enn styr helt siden jeg flyttet opp døvre. Thank you.